Velkommen til Akk og Vei Jødepodden. Her snakker jeg, Nina Grünfeld, med gjester og venner om livet og andre aktualiteter, men med et jødisk skråblikk. I mai 1945 skriver Sofia Nalkovska følgende i dagboken sin. Hver dag i Gdansk besøkte jeg denne kjelleren med trau fulle av døde mennesker. Et nøye uttenkt eksperiment med et mål om å lage såpe av menneskefett og skinnprodukter av menneskehud. Hva slags verden det jeg lever i? Denne skrekkelige fremmedheten rystende. Blomstrende trær, glimt av havet, sentrum, et brent ned Warszawa. Det hele uvirkelig. Dette helt i begynnelsen av boken Medaljonger av Sofia Nalkovska, som du har oversatt, Julia Vidlokka, ja. For Cappelen Damm. Og jeg tror det første gang denne boken blir oversatt til norsk. Ja, det stemmer. Og så ser jeg bakerst i boken, så står det at... det står bakerst i boken, denne boken utgitt som en del av prosjektet Oversatte Mesterverk. Det en av seks bøker, klarte jeg å telle meg frem til. Mm. Så jeg har lyst til å vite da først, Julia, hvem du, og hvorfor denne boken, og hvordan havnet den blant denne utvalgte serien av seks bøker på Oversatte Mesterverk som du har oversatt? Jeg heter Julia Vidlokka, og jeg skjønnlitterær oversetter fra polsk til norsk. Ja, denne serien da, denne Oversatte Mesterverk, som jeg på en måte skal... være med og eller vise frem bøker som som har hatt en stor betydning i litteraturhistorien, men som på en av en annen grunn ikke har blitt utgitt til norsk tidligere. Som aldri har blitt oversatt tidligere, eller som har blitt oversatt i vår samtid? Litt begge deler, tror jeg. Jeg foreslo denne boken for forlaget, og de forsto hva slags bok dette her var. Da. Den på et vis også et liksom glemt mesterverk i polsk litteratur også. Først og fremst er det en bok som veldig mange polakker kjenner og har lest og har et forhold til. I Polen så er det litt vanligere å lese sånne klassikere, både som polske klassikere og internasjonale klassikere i skolen, for eksempel sånn på videregående og sånn, som man har sånne, som er en stor, viktig del av pensum. Så dette er en bok som i hvert fall mine foreldre har lest, og jeg tror den var på pensumlistene til på 90-tallet. Altså jeg snakket jo med en venninne i går som polsk, som født rett etter krigen, eller kanskje på begynnelsen av 50-tallet. Jeg kan tenke meg hun rundt 65 år gammel nå, en polsk poet. Og hun fortalte jo at hun leste denne da hun var kanskje 14-15 år gammel. Og hun sa jo det at det var en ganske spesiell opplevelse, fordi hun opplevde at teksten så tørr, den så... jeg synes jo det en fantastisk god tekst, men den veldig blottet for fargelegging og liksom emosjonelle, sterke ord. Men fortell litt bare om bokens tilblivelse. Hva bakgrunnen for selve boken? Ja, altså Sofia Nalkovska var jo en allerede en kjent forfatter da boka kom. Og hun er som kjent for sine psykologisk realistiske bøker som... etter hvert i løpet av liksom, hennes skrivekarriere var mer og mer samfunnsorientert og tok opp liksom, politiske temaer, og hun var også veldig opptatt av liksom, kvinnesak. Etter krigen så ble hun invitert til å være med i en kommisjon som skulle granske nazistenes krigsforbrytelser. Og da gjorde de intervjuer med vittner og foretok åstedsbefaringer. Så denne boka kom ut allerede i 46, altså ett år krigen. Så dette her en slags sånn, en litterær bearbeidelse av det arbeidet hun gjorde, og det hun opplevde i den kommisjonen. Så det åtte tekster, hvor vi møter ulike personer. Noen av dem har vært offre for nazistene og sittet i konsentrasjonsleir, mens noen av dem har vært tilskure, passive tilskure, eller også medløpere, og bidratt til utryddelsen av jøder, da. Man kan vel liksom tenke seg at man umiddelbart etter en så forferdelig krig og grusomme ting som skjer, at man har på en måte sånn veldig behov for... Man har liksom lyst til å se... det veldig tydelig hvem som på en måte de slemme, hvem som de gode. Men jeg synes liksom den boka klarer på en veldig fin måte å være nyansert. At hun på en måte viser frem på en måte mennesker i all sin... alt det gode og dårlige som ligger i mennesket. Da. Så det synes jeg var veldig... Jeg ble veldig slått av at den var på en måte såpass nyansert, så tydelig etter... en så forferdelig hendelse. Da. Det en liten bok. Det en smal bok på 80-90 sider, og som du sier, det åtte personer, åtte kapitler, åtte vittner som hun gjenforteller historiene til. Ja, og så den siste som på en måte en slags sånn
på en måte oppsummering, hvor du får høre litt om litt flere folk som en slags sånn, fra forfatteren, en litt mer slags sånn saklig oppsummering av hva... Ja, hvor hun refererer til en del leger og så videre. Ja, noe som jeg synes så flott gjort da, at hun på en måte virkelig lar alle disse menneskene få snakke, og at det så lite kommentarer fra selve fortelleren. Mm. Du merker jo at det en forteller til stede ved, at, ved hva som blir valgt ut, og hvordan noen sånne på en måte kommentarer innimellom, men den veldig lite inngripende. Så det... Den veldig sånn skåret inn til beinet, altså, mm. og den jo brutal. Og det begynner jo med dette første kapitlet, som heter professor Spanner. Han lege, professor i anatomi, eller spesialist i anatomi, og får da under krigen muligheten til å gå all in i forskning på anatomien ved å opprette et anatomisk institutt utenfor Gdansk, ja. Det der? Ja. Dette et utdrag fra professor Spanner. Det en gutt som arbeidet på anatomiinstituttet, på det som ble omtalt som et kokeri, og han vitner for kommisjonen om hva han har sett foregå der. Mursteinsbygningen var blitt oppført i 1943 og skulle være et kokeri. Spanner hadde skaffet maskiner som kunne skille kjøtt og fettet fra knoklene. Knoklene skulle brukes til anatomiske skjeletter. I 1944 fikk studentene beskjed om å sortere bort fettet fra likene. Hver kveld, når undervisningen var over og studentene hadde gått, kom det arbeidere og hentet fatene. Det fantes også fat med blodårer og kjøtt. Kjøttet ble enten kastet eller brent. Da innbyggerne i byen klagde på stanken til politiet, besluttet professoren at kjøttet skulle brennes om natten. Han ga studentene beskjed om først å fjerne huden, deretter fettet, så musklene helt inn til beinet, alt etter læreboken. Fettet ble liggende over vinteren, og omgjort til såpe i løpet av 5-6 dager etter at studentene hadde reist. Et menneske gir ut 5 kilo fett. Fettet ble oppbevart i et steintrau på kokeriet. Hvor mye? Han tenker lenge, prøver å være så nøyaktig som mulig. 150 pund. Så legger han til. Sånn var det før. Men senere ble det mindre. Da de trakk seg tilbake til det tredje riket, var det kanskje 100 pund. Professor Spanner samlet også menneskehud. Han og seniorpreparant von Bergen ville garve den, og på en eller annen måte utnytte den. For meg, det som var sjokkerende med den lesningen, fordi at jeg reiser jo en del rundt og holder foredrag for både ungdomsskoler, videregående og så videre, om Holocaust blant annet. Og da hender det innimellom, og da føler jeg selv at det går veldig langt, hvor jeg forteller om hvor mye galskap det var i Holocaust, og at det til og med fantes tilløp til å industrialisere dette med å skulle koke såpe på menneskefett og utnytte skinnet til mennesker og håret og så videre, ikke sant? Og dette merker jeg ofte at ungdommen egentlig ikke i stand til å ta inn over seg. Og av og til så har jeg faktisk også drevet og lett litt etter forskningslitteratur som kan underbygge disse påstandene. For av og til så tenker jeg selv at det ikke sant, det ikke mulig at dette kan ha skjedd. Ja. Og da jeg nå leste dette kapitlet med professor Spanner, så ble jeg satt ut med innrømme, fordi at dette jo en så sterk dokumentasjon på nettopp det jeg innimellom velger å prøve å formidle noe om, men hele tiden legger bånd på meg selv. Hvordan det å gå inn i en sånn tekst og oversette den? Ja, det veldig, veldig spesielt, må jeg si. Det jo fordi du blir altså, slått av hvor utrolig brutalt det Og så må du jo altså, lese det grundig. Du kan på en måte ikke bare altså, se på det og legge det bort, og så, som man på en måte kanskje ville gjort hvis jeg ville lese den boken som en, på en måte, vanlig leser. At det ville vært for vondt å drive og holde på med det for mye. Du må jo på en måte se det for deg når du leser det, og det jo grusomt. Og så må du gjenskape det på nytt. Når du jobber med en tekst, over liksom en viss tid, så blir det jo den der umiddelbare inntrykket blir jo på en måte faller jo litt etter hvert. Dessverre vi jo sånn som mennesker at vi blir ikke like slått av brutaliteten i det vi leser. Man blir nesten liksom nummen. Sånn der, ja, de der knoklene, ja, det liker jeg. Altså, så tenker du på settingsstrukturen og så bare sånn der, men herregud, hva det egentlig jeg leser? Det helt absurd. Og så var det på en måte, jeg tenkte på noe som var på en måte en sånn litt sånn oversetternøtt. Så jeg bare kan lese et lite utdrag. Gjør det. Jo, vi snakket om det hjemme. I begynnelsen så til og med en venn av meg at jeg fikk frysninger. Jeg klarte ikke å vaske meg med den. Mamma syntes det også var ekkelt, men såpen skummet godt, så hun brukte den i klesvasken. Jeg ble vant til den, fordi den var god. I det magre, bleke ansiktet dukker det opp et overbærende smil. Det sies at tyskere vet å utnytte hele dyret.
den polske originalen så den egentlig det sies at tyskere klarer å lage noe ut av ingenting. Mm. Så det på en måte et slags sånn, på en måte idiomatisk uttrykk som ikke vil på en måte ha like stor kraft hvis man bare oversetter det bokstavelig. Så man måtte prøve å liksom lete etter noe som kunne være tilsvarende og var på en måte hadde den samme liksom, den råskapen i det. Da. Og her det liksom, i løpet av hele den boken gjør man hele tiden sånne sammenligning mellom mennesker og jøder som blir sammenlignet som dyr. Du har tatt en frihet der som du som oversetter kan gjøre, og så tenker jeg at den jo helt i tråd med det vi kaller for den dehumaniseringen som jødene ble utsatt for. Da. Og selv om det her også snakk om mange offer som ikke var jøder, så handler det jo likevel om en menneskeforakt på et plan som fikk noen helt hårreisende konsekvenser. Ja. Og jeg kan jo kjenne veldig godt igjen denne nummenheten. Innimellom så pleier jeg å si, eller pleier, jeg sier det alltid med en sånn stor grad av ambivalens, og jeg har nevnt det tidligere her i podden også, at jeg kaller meg for en holocaust junkie. Mm. Og det noe jeg bruker som et begrep for å si noe om at på den ene siden så jeg nummen og vaksinert. Det lite som gjør inntrykk på meg lenger. Mm. Og samtidig så jeg på en måte blitt avhengig av det. Mm. Jeg trenger liksom hele tiden nytt påfyll av litteratur, sånn at ikke sant, da du tok kontakt med denne boken, så var det en selvfølgelig for meg at den skulle jeg lese. Mm. Og jeg synes også det var interessant å kunne ta den opp her i podden. Mm. Ikke bare fordi det tildels er faget mitt etter hvert, det det jeg driver med i mye av min formidling, men det gir meg også en slags gyllen anledning til å få min daglige shot. Ja. Det jo helt forferdelig. Ja. Men jeg tenker det sier noe om hvor sterk konsekvensen av det som skjedde var da, i generasjoner etterpå. Ikke sant? Og at man på en måte må, altså at man har på en måte, det et ansvar å gå aktivt inn for å minne seg selv på det. Mm. Fordi menneskesinnet har lyst til å glemme, man har ikke lyst til å drive og tenke på disse tingene. Mm. Mens akkurat i den boken her, den på en måte liksom, det ikke noe sånn forsoning her, det ikke noe sånn oppgjør etter krigen. Den bare, den eksisterer på en måte litt sånn, ikke i et vakuum, men på et veldig spesifikt tidspunkt i historien, hvor alt så rått, hvor det noen som så vidt har overlevd og snakker om disse tingene, som det var i går, for det, du opplever det, altså du ser jo det på en måte i språket, det altså det nærmest sånn ubearbeidet, veldig sånn rått skrevet, og når jeg på en måte ser på andre bøker som hun har skrevet, så det på en måte, har hun virkelig latt det på en måte stå sånn som det Rent litterært så minner det meg jo litt grann om den filmen til Claude Lanzmann som heter Shoah. Ja. Shoah jo det hebraiske ordet for tilintetgjørelse. Ja. Vi bruker jo ofte begrepet holocaust. Ja. Filmen heter jo da Shoah, den 8 timer lang, og handler jo stort sett om Shoah eller Holocaust i Polen. Mm. Og han veldig opptatt av at han ikke skal rekonstruere, han skal ikke tilføre sentimentalitet eller Nei. Andre følelser, det skal være bare det er. Mm. Så jeg tenker at kanskje han må ha lest henne, Sofia Nalkovska, fordi at det noe av den der samme nakenheten. Mm. Og jeg lurer også på faktisk om denne historien, denne vitnefortellingen som du har oversatt til en titel med Mannen sterk. Ja. Jeg synes jeg kjenner igjen hans historie. Han jo selvfølgelig ikke unik, det fantes flere som han. Selv om det egentlig ikke var så mange, han jo da en som blir en slags type sonderkommando, altså en som får i oppgave å bidra til å drepe andre. Ja. Overlever selv, på et tidspunkt så ser han jo faktisk sin egen hustru og 2 barn, og legger seg opp av dem og ber dem om å skyte han, men får beskjed om at han fremdeles sterk nok til å kunne arbeide, og overlever da krigen og vitner i denne kommisjonen. Mm. Og det en rekke andre fortellinger her også, som utrolig sterke historier. Du nevnte noe selv om at du satte dette inn i en slags kontekst av type Primo Levi. Mm. Du snakket om tidsvitnebøkene som blant annet redigert av Jakob Lothe og Birgit Rimstad. Mm. Og så snakket du om Svetlana Alexeyevich. Kan du ikke si litt hva du tenker om denne boken sett i en sånn type kontekst? Ikke sant? Altså det jo på en måte noe sånn påfallende likt i alle disse bøkene. Litt den der, altså selve liksom intervjusituasjonen på en måte, at det minnet så veldig om dette her da. Altså det bare la folk få komme til ordet, at det så sterkt også litterært, ikke sant? Det som på en måte litt annerledes med denne boka her, jo at den jo ikke skrevet av en overlevende. Det alltid en, altså Nalkovska har jo ikke selv vært og opplevd disse tingene. Men det jo litt interessant, fordi i en av disse tekstene, så kommer hun faktisk liksom, fortelleren på en måte mer til ordet på den her kvinnen på gravlunden, hvor hun besøker en kirkegård som utenfor ghettomuren i Warszawa.
hvor hun beskriver at liksom at kirkegården det eneste trygge stedet å være I krigen. Mm. Fordi der du allerede død, ingen det ikke noen grunn til å bombe det stedet, ikke sant? Men og så sitter hun og ser at liksom og der får du på en måte veldig sånn her gjennom den skikkelsen da, en fortydigheten da I de menneskene som opplevde at medborgerne deres ble tilintetgjort da, hvor hun skriver at og hun jo så liksom satt ut fordi hun ser at mennesker hopper ut av vinduene av brennende hus, og hun synes det så grusomt og hun sier, det her går ikke an å leve. Men samtidig så hun sier hun også at ja, hvis tyskerne taper krigen, så kommer jødene til å ta oss, ikke sant? Og det kanskje like greit at de dør. Altså det vel den fortellingen hvor som blitt avlagt under krigen, mens det fremdeles krig. Ja. Tenker også det noe veldig interessant som du påpeker der, som handler om noe som jo også var en oppfatning, sannsynligvis I Polen under krigen, nemlig at de hatet jo tyskerne, men de var livredde for det jødene måtte kunne gjøre mot dem etter krigen, og det vitner jo om at de bar på en skyld. Ikke sant? At det finnes et element av medløperi I dette her, I folkemordet som finner sted I Polen. Det gjelder jo selvfølgelig ikke for alle polakker, men det nok mye av det Polen og polakkene har balet med I ettertid, og fremdeles den dag I dag et tema. Jeg nevnte jo tidligere at jeg snakket I går med min polske veninde som poet, og som 65 år, og har hatt hele sin oppvekst I det kommunistiske etterkrigstiden. Og jeg synes det var veldig interessant å prøve å fortolke det hun sa til meg. Ja. For også hun, som jo har mange jødiske venner rundt omkring I verden, det vanskelig på en måte, synes jeg da, å få et klart svar fra. Blant annet så nevnte hun at Sofia Nalkowska, hun oppleves som en som sterkt feministisk, og det det jo mange polakker som ikke I dag. Polen jo et ganske høyre styrt samfunn I dag. Hun oppleves som tro mot Sovjet. Blant annet så finnes det en anekdote om at hun etter krigen reiser til Moskva, og hun jo en kvinne som hører til den øvre middelklassen, og som da tar på seg en flott, litt sånn adelig pelshatt. Sikkert fordi det kanskje noe av det fineste hun har, men samtidig snakker om det vakre med sosialismen. Og da blir hun på en måte anklaget for ikke å se sammenhengene her da, at hun lever I et type la-la-land. Slik jeg forstår på en måte narrativet rundt henne, så var hun en kvinne som hun var intellektuell, hun likte å omgås menn, hun satt jo I parlamentet etter krigen, nær veninde av Witold Gombrowicz og andre store polske forfattere. Hun var vel den som fikk Bruno Schulz publisert, eller hjalp til med å få han publisert også. Det kan godt være, det kjenner jeg ikke til, men det sikkert riktig når du sier det. Sånn at det virker på meg som at dagens Polen har et litt sånn ambivalent forhold til henne I den grad. Dette en veldig generalisering. Ja. Og det jeg forstår så var jo, Nalkowska var jo veldig sosialistisk I en sånn veldig venstre side, altså litterært miljø. Umiddelbart etter krigen var det jo mange polske forfattere som omfavnet sosialismen, både kanskje av liksom sensurgrunner, men det fort gjort å på en måte se det på en måte fra vårt perspektiv, som har på en måte sett hele sovjetperioden. Ja, mitt inntrykk I hvert fall både dette at hun var så veldig sterkt sosialist og veldig, veldig sterkt feminist. Jeg tror hun var gift på et tidspunkt og ble skilt, og det å bli skilt I katolske Polen selvfølgelig ikke enkelt, så det I seg selv var jo en ganske progressiv handling å kreve en sånn type skilsmisse. Rent sånn faktisk så tenker jeg også at dette universet som hun befinner seg I da, før krigen jo et Polen hvor det 3 millioner jøder. Veldig mange av dem I Warszawa, og hun fra Warszawa. Etter krigen så 90% av dem drept. Boken heter jo Medaljonger, og medaljonger jo disse bildene som av mennesker som ofte henger på gravstøtter I Polen. Så jeg tenker at det et veldig fint, en fin titel, og det heter den også på polsk. Ja. Du leste veldig fint, så jeg har litt lyst til å be deg også om å lese noe av det jeg leste selv. Da de skulle frakte oss fra Pawiak-fengselet til Ravensbrück, fikk vi ett brød hver. De kjørte oss I kuvogner. 100 stykker I hver vogn, tett inntil hverandre. Uten vann, innestengt, stående oppreist hele veien. Vi sov stående, kunne ikke sette oss I trengselen. Reisen varte I 7 dager. Underveis stanset vi på et sidespor. Toget sto I 3 timer. Vi begynte å rope etter vann, med umenneskelige stemmer. Vi hadde blitt fraktet I den plomberte vognen, midt I en hetebølge. Vi var våte av svette, med svart støv I ansiktet, stinkende klær og føtter stenket av møkk. Vi hylte som dyr. En tysk offiser fra toget som fraktet sårede soldater kom og ga ordre om å åpne vognen. Ukrainerne som eskorterte oss sa det var forbudt, at her ble det fraktet banditter.
Da tilkalte han andre offiserer. Han var nysgjerrig på hva som var på innsiden. De åpnet vognen. Da han så oss, sperret han opp øynene og slo ut med armene. Han ble så redd. Han så ut som et villsvin. Først etter en stund spurte han om noen snakket tysk eller fransk. Flere gjorde det. Han ga ordre om å hente vann og slippe oss ut på sporet så vi kunne vaske oss. Han ga oss ordre om å åpne mennenes vogner. Der stod det verre til. Vi var bare 1500 kvinner, mennene var visst nok 4000. I hver vogn var det 30-40 kvalt til død. Vi ble stengt inn i vognen igjen, og ingen åpnet dem før Ravensbrück. Ingen ble kvalt til døde, men et par gikk fra forstanden. Om de ble friske igjen? Nei, det ble det ikke. De ble skutt første dag i Ravensbrück. For meg jo dette en spesiell del, fordi min egen farmor ble fraktet til Ravensbrück på en sånn type transport. Og selv om ikke jeg har kunnet finne hennes egen personlige vitneuttalelse, så har jeg jo lest andre kvinner som overlevde, og som beskriver det veldig likt. Men noe av det som likevel gjør sterkest inntrykk på meg, er denne beskrivelsen av den tyske soldaten som blir så redd. Når han som tysk overgriper blir så redd, så må situasjonen være så farlig. Ikke sant? Skjønner du hva jeg mener? Det er litt sånn som jeg tror barn av og til tenker at hvis de voksne blir redde, da er det ordentlig fare på ferde. Og hvis tyskeren selv blir redd, da er det ille. Barna i Auschwitz visste at de skulle dø. De som var for små til å jobbe ble gasset ihjel. Seleksjonen foregikk før barna gikk under en stang som sto 1,20 meter over bakken. Når de minste barna nærmet seg stangen, fullt klar over alvoret, strakte de seg opp på tå for å sneie stangen med hodet og overleve. Omtrent 600 barn som skulle gasses ihjel ble holdt fanget i påvente av at gasskammeret skulle fylles opp. Barna visste hva som foregikk. De sprang rundt i leiren og gjemte seg, men SS-mennene jaget dem tilbake til brakken. På avstand kunne man høre gråt og rop om hjelp. Vi vil ikke i gasskamrene. Vi vil leve. En natt hørte en lege at noen banket på ruten. Han åpnet vinduet, og inn kom to nakne og forfrosne gutter. Den ene var 12 år, den andre 14. De hadde hoppet av bilen da den nærmet seg gasskamret. Legen gjemte barna på værelset, ga dem mat og klær. Han tvang en fortrolig i krematoriet til å kvittere for to flere lik enn han selv hadde mottatt. Under vedvarende livsfare skjulte legen guttene inntil de kunne vise seg i leiren uten å vekke minst tanke. En vakker sommerformiddag gikk doktor Epstein fra Praha mellom brakkene i Auschwitz og så to små barn som fremdeles var i live. De satt i veikanten og flyttet på noen pinner. Han stanset og spurte dem, «Hva gjør dere her?» Barna svarte, «Vi leker at vi brenner jøder.» Det er slutten av siste kapitlet, før ditt etterord dukker opp. Hvordan skal vi kommentere det? Jeg føler at det sier... Det sier sitt. Det sier seg selv. Ja. Takk for at du lyttet til Akk og Ivei Jødepodden, som støttet av stiftelsen Fritt Ord. Musikken du hørte laget av Jens Wendelboe.